Hallo. Ja, hvordan går det med deg? Nei, går det dritbra. Jeg må åpne. Takk skal du ha. Jeg har drikke bitte litti. Vanligvis så seriøs, men i kveld så slipper jeg meg løs. Hei, hei, du! Et lite tips, i kveld er jeg på en snurr. Nei, i kveld er ikke denne musa særlig lur. Altid så prippen, alltid så gnikken. Men nå bobler aschampis ned i trusa mi. Luke 2, tvi tvi. Den har ikke hatt besøk siden 8:30. Jeg vil bli fyllekjørt som Nordtug kjører en Audi. Svær medium er på tid til jeg er drikke. Spretter opp enda en kork. Klar for hele skalaen fra pent og støkk til ork. Jeg er drikke, om du tar et hint skal du få det så sabla fint. Hei, fylle dokka og harri med. Ser du ikke at jeg belger ned har drikke? Ser du fra hakka slipper meg? Ja da, du kan få stakka kjepp i meg. Stakka kjepp i meg. Stakka kjepp i meg. Stakka, stakka, stakka kjepp i meg.